Bergland videregående skole har en historie som trekker tilbake til 1853. Vi har ca. 500 elever som tilbyr yrkesfaglige videregående kurs til. Bergland har fokusert på å kombinere akademiske fag med sosial læring. Derfor var det naturlig for oss å interessere oss for 3D-utskrift. Elevene og lærerne har vært interessert i 3D-utskrift i ca. 2 år. Vi har testet med en annen skriver, men vi fant ut at vi trengte en alt-i-ett-løsning. Vi hadde svært spesifikke mål med 3D-utskrift. Vi ville skape en sosial arena og et makerspace. Vi ville 3D-utskrift skulle være en naturlig del av læringsopplevelsen, og så ville vi at elevene kunne være kreative og utdanne seg innen fremtidens psykologi. Vi tenkte på sikkerhet for elevene våre og generelt sett. Det vi også tenkte på var at de trengte noen spesielle ferdigheter som de gjerne ikke hadde, og til slutt selvsagt kostnad. Med ID så fikk vi et totalkonsept som vi skreddersydd på skoler. Programvare, maskinvare, verktøy og undervisningsmateriell som vi kan laste ned fra nett. De har alt. Siden vi har 3D-skrivere i et åpent område her i biblioteket, er det viktig å regulere tilgangen til dem. Elevene bruker brukernavn og passord. Noe annet vi liker er sikkerheten. De kan ta en stund å skrive ut 3D-modeller, og eleven er kanskje ikke med skriver når jobben er fullført. Siden dørene låses og kun åpnes når jobbeier logger seg inn, kan ingen andre ta modellen. Elevene og lærerne eksperimenterer med å skrive ut forskjellige objekter. Vi synes kvaliteten med ID-utskrift er veldig høy, sammenlignet med andre skrivere vi har brukt. Ikke bare er resultatene gode, men det er lett å lære, lett å bruke, og fra et IT-perspektiv så er sikkerheten god. Vi er veldig imponert over hva elevene klarer å gjøre med 3D-utskrift. Både elevene og lærerne er svært interessert i det. De legger til og med bilder ut på Instagram. Omtrent 80% av utskriftene er privatbruk, men 20% er til lærerstyrte programmer. Utviklingsprosjektet ved skolen nå fremover er å definere nye mål for 3D-utskrift. Nå vet alle lærerne hvordan de skal bruke ID, og alle ID-skriverne er tilgjengelige for elevene våre.